Digitale verktøy jo egentlig uinteressant i seg selv. Altså en iPad kan du bruke som brødfjord hvis du vil det. Jeg var veldig skeptisk til IKT og digitale verktøy. Men jo mer jeg jobbet med det, desto mer skjønte jeg at jeg trenger egentlig ikke å gjøre det så komplisert. Hva egentlig det her? Å høre det her hjemme i barnehagen? Og da vil jeg si, ja, det her hører hjemme i barnehagen. Så da kunne vi å lette denne dronen, konstatere at denne store alma i Ila barnehage den er hele 27 meter høy. Vi bruker de her digitale verktøyene våre til å se videre hvilke muligheter gir det oss for å hjelpe ungene til å stadig være i flyt. Hvorfor skal vi begrense det her da? Skal vi ikke la barna få bli inspirert på en moderne måte? Sånn at de kan stille på samme linje som kompisen, ikke sant? De har de samme forutsetningene for å leke akkurat den leken.